Her har vi to busser som god mot hverandre. Vi har Aros. Og så har vi Nadina. Nå er det Nadina som får seg en liten vask av en Aros. Nå er jo god dere er. Det er så godt. Nadina har slikket lenge på en Aros. Ja, men du skal da ikke drive oppdra, vet du, Aros. Legg deg ned. Har du adoptert av du nå? Nei, du. Det ble litt for mye, tror jeg.